var litt arbeid, men jeg har jo verdens kuleste sommerlærer. Trommelæreren sa vel til Johannes at før du vet ord av det, så har Lars Ulrik, da, trommeslageren i Metallica, sett dette her. Og det trodde vel ikke Johannes på. Det er veldig stilig, men det er også ganske rart egentlig, fordi jeg er bare en